Man of the day and winner from Norway, Bjørn Einar Romerud! Det føles veldig, veldig godt å vinne I dag. Det kom veldig, veldig overraskende på. Ja, litt sjokka over at hoppingen holder såpass når jeg føler at det mye går på. Men det har vært relativt stabil nå I flere konkurranser, egentlig? Ja, jeg synes det har gått fremover. Jeg har vel hoppet egentlig bra hele tiden, men litt lite sånn, ja, flyt og driv over det til å kunne få gjennomført så bra gjennom hele denne uka her. Tenk på hittestarten som hoppet egentlig bra, men ikke fikk det noe særlig, og etter det så har jeg jo klart å gjøre det mer normalt hele veien, og veldig fornøyd med det. Get the victory for Bjørn Einar this time of year is something special, and it's also very surprising. Why? Because normally when you are able to jump good under the pressure, you should have had a lot of good jumps on your backpack, on your head. So this time Bjørn Einar has been really good sometimes, but it has been also a lot of variation. So. But it's starting to remind like old Bjørn Einar, when he's having the smell of good jumping, he's able to perform also. Nei, det har vært en tett uke med masse renn, det har vært veldig gøyalt. Selv om selvfølgelig det litt sånn halvslitsomt, men det får man bare ta med seg. Nå får vi et par dager med trening I Sakopane før helgens renn, og jeg tror det kan være veldig godt å få hoppet litt flere hopp også. Ja, om ikke jeg klarer å få dette her til å sitte såpass godt at det blir litt mer normal enn hva som har vært I for eksempel fjor vinter.